Åkergård rett utenfor Hamar var en gang i forhistorisk tid et politisk, økonomisk og religiøst maktsenter. Nå er det i ferd med å bli et kunstnerisk møtested. Lokale kunstnere har kommet ut av sine private huler og leier lokaler på Åker, som nå eies av Smiths venner. Her har kunstnerne, amatører og proffer, funnet hverandre i et kreativt fellesskap. Ja, jeg havna her på Åker gård fordi at jeg ville gjerne være rundt andre kreative. Og etter at jeg har gjort det, så merker jeg veldig på inspirasjonen, at den har økt, og arbeidsgleden. Inspirasjon, fortell litt om det. Ja, inspirasjon er vanskelig å snakke om. Plutselig så kommer den, og så går den like fort igjen. Men det også om ringe seg med andre som har en skapeglede, er veldig inspirerende. Du, Fredrik, du lever jo av å være fotograf, da. Men nå er det jo slik at alle, absolutt alle, har en mobiltelefon med et relativt bra kamera. Er det en trussel mot jobben din? Åh, det er et godt spørsmål. Mobilkamera har gjort fotografering tilgjengelig for veldig mange flere. Flere har fått opp interessen for det, som er kjempebra. Akkurat det med mitt felt innenfor reklame og produktfoto handler mye mer om bare utstyret. Det mesteparten av jobben skjer før og etter avløseren trykkes på. Så for min del så har det ikke hatt noe stor innvirkning. Tar du bilder med mobilen selv? Ja, det gjør jeg. Ikke på oppdrag, men for min egen del så gjør jeg det. Men jeg bruker kanskje litt mer tid per bilde enn mange andre. Jeg vet ikke. Det er veldig lettvint. Opp gjennom året er det gjort en rekke arkeologiske funn på Åker. Mest kjent er nok Åkerspenna, en 11 cm lang beltespenne av forgylt sølv, bronse og edelstener. Er det her du lager den nye Åkerspenna? Ja, det hadde vært en idé, vet du. Men vi har tenkt på det, men det er ikke realiteten i dag. Men Åkerspenna er jo et fantastisk kunstverk. Ja, flott smykke. Men det er det lager dere her også. Ja, det får vi se da etter hvert. Ja. Ja. Sølvjentene, hvem er det? Ja, det er meg, Synnøve Fossheim, og så er det Cecilia Makin Tomter. Har dere drivet på med sånn daglig? Ja, alt blir jo laget her på verksted som vi har ute i showrommet, så vi lager ringer med gull og stener og perler til, og så holder vi på med gjenbruk. Men er ikke folk lei i sølv da? Altså, alle har jo dusinvis av skjeer og gafler og kniver liggende og støve ned kommoder og skap. Ja, men jeg tror nok det virker som mange har bare noen få skjeer liggende, så vil de gjerne lage noe til barn og barnebarn. Har du hatt noen fine opplevelser rundt det? Ja, veldig mye fine historier rundt det. Ja, for eksempel? Det kom en dame hit, og hun hadde med seg noe fra tippoldemor, og hun ville gjerne lage noen smykker til en konfirmant. Og det ble jo laget litt forskjellige typer smykker, og jeg fikk tilbakemelding at konfirmanten var så fornøyd. Men det sølvet var veldig skjørt, og jeg var litt bekymret for å jobbe med det. Vi har mye bestillinger, og det synes vi er veldig koselig, og vi lager en del gaver til næringslivet. Vi har også mye i forbindelse med bryllup, personlige ting.
Og så lager vi alt fra skulpturer til kopper og skåler og boller, og driver også med en japansk brenneteknikk som heter Raku, som vi synes er veldig stas. Ja, vi brenner ute. Keramikk har fått en ny renessanse, og det er vi veldig fornøyd med. Veldig mye unge kunder. Vi har folk ønsker det litt unike og det håndlagde, og det setter vi veldig stor pris på. Folk er veldig kvalitetsbevisst, og folk liker kortreist og det som er nært, og også få en del av produksjonen. Så mye kan vi også takke sosiale medier for at folk får følt med på prosessen og se hva vi gjør. Så vi har blitt mye mer synlig, og det synes vi er fint. Vi har fått de beste lokalene, synes vi, og elsker lyset inn og atmosfæren, og så synes vi det er veldig fint å være i et fellesskap. Det kommer så mye folk innom, og vi merker også at folk i nærområdet her setter stor pris på at det skjer noe, for de har vel holdt et litt øye med Åkergård og har lurt på om hva skjer her. Vil gården bli stående litt sånn spøkelsestom, eller skjer det noe nytt? Så vi har blitt tatt veldig godt imot, og det setter vi stor pris på. Festivalen, noen av de festivalene som er i byen her, kunne vi jo samtidig fått ut i den haven flotte. Tenker du å spille og lage litt musikk for oss? Ja. Det er jo mye ideer om å bringe folk utenfra, men jeg er jo kanskje litt mer for at vi skal bruke oss som er her. For jeg synes vi er så flinke, at jeg synes vi heller kan kanskje vise hva vi kan til alle andre. Det er kurs da. Det er litt mer hva jeg tenker. Ja. Jeg synes det. Dette er håndlagde souvenirer fra Hamar, lagd av en polakk. Vi er hos... Nei, jeg gir opp. Jeg prøver ikke å si navnet. Hva heter du? Jeg heter Agnieszka Kloss. Men bedre nordmenn kaller meg Aga. Akkurat. Aga Kloss. Det skal vi klare. Ja. Du har lagd disse flotte souvenirene fra Hamar, og det gjorde du fordi at du... Fant de ikke noen håndlagde souvenirer fra Hamar? Ja, egentlig jeg har funnet, men ikke det som jeg vil. Ja, jeg ville ha natural souvenirer. Og jeg gjør det. Hva slags materiale er det? Av keramikk. Ja. Keramikk. Mm. Og ja. Men du jobber med forskjellige typer materialer? Ja, jeg jobber med forskjellige materialer. Leire, papir, tekstil, betong og ja, veldig forskjellige materialer. Men mitt kunstneriske uttrykk er tredimensionale skulpturer. Men du, hvordan går det an å bli interessert i treskulpturer? Tredimensionale skulpturer. Hvorfor? Ja. Hvorfor? Hvorfor? Jeg vet ikke. Det falt på meg, kan jeg si? Det falt på meg fra himmel. Nei, jeg tuller. Men da var jeg liten. Jeg liker å se på kroppen. Liker å klemme og trykke og tegne. Og ja. Det har vært bosetting på Åkergård i et par tusen år, og nå er det altså mer aktivitet her enn på mange, mange år. Hvorfor bruker du ikke pensel? Vet du hva? Jeg liker egentlig også å få den følelsen med lerretet når jeg maler. Og med å bruke fingrene så får jeg de mjuke overgangene som jeg liker godt. Jeg liker ikke så alt for harde kanter når jeg maler. Så derfor bruker jeg hendene for å få mer kontakt da. Ja. Ja. Hva gjør du mest av? Det er egentlig litt vanskelig å si, for at jeg gjør egentlig like mye med malerier. Jeg har veldig mye bestillinger på malerier, og mye bestillinger på puter. Så det er egentlig blitt ganske likt. Mm.
Det maleriet som du holder på med nå, da, hva, ja. Nå skal jeg ikke spørre hva det skal bli for deg, eller hva det skal bety, for det skal Nei. Vi vel tolke etter hvert. Ja. Men har du en mening selv? Akkurat nå så har jeg ikke det. Det er sånn som jeg ser etter hvert. Så jeg jobber med det over tid, så ser jeg etter hvert litt som hva som kommer fram i bildet da. Abstrakt er det jo sånn, men jeg jobber jo figurativt, og da jobber jeg jo med for å få frem et uttrykk med en gang. Mm. Da bruker du pensel. Da bruker jeg pensel. Nå er det jo mest damer her. Mm. Er det et problem å styre så mange damer med individuelle ønsker? Ja, det kan nok bli det. Det er jo mange sterke meninger og mange kreative damer, og da har man jo gjerne sine sterke meninger på ting, og det skal jo respekteres, men det er også viktig at vi kan lytte til hverandre da, og ikke minst kanskje gi rom for og innspill da, for det som må komme fram til en enighet, ikke minst, og ikke begynne å, ja, med spisse albuer og konkurrere med hverandre, det tror jeg er veldig dumt, veldig dumt. Hva ønsker du skal skje her fremover? Jeg ønsker jo egentlig å ha en plass hvor jeg kan jobbe i fred og ro, og ha et kollegie som vi snakket om nå. Men jeg også ser jo for meg ulike markeder som vi kan ha her, hvor vi kan be folk hit, så folk kan komme og se hva vi driver med, hvor vi kan ha ulike kurs. Det er jo egentlig et ubegrenset hva vi kan drive med her, for det er så mange flinke folk. Så det er masse ideer ute og går allerede. Du maler, ja. Og så har du et produkt til lager puter. Ja. Det har blitt en suksess. Det har blitt en suksess. Ja, det var kjempeartig. Det er 2016 som jeg startet med puter, og så tok det egentlig av etter, ja, med en gang. Så de sender jeg overalt, egentlig, i Norge. Mm. Ja, det er puter med et geografisk navn på. Ja, det er både med geografisk navn, hvor folk bestiller fra sør og til nord, som jeg har sendt, og det jeg også sender til utlandet, både... Det er forskjellige land, jeg trenger ikke å ramse opp alle faktisk, for det har blitt mange jeg sender til. Og så er det den samme enn jeg bor enn, bare jeg ser Mjøsa da. Men så er det kunstputer, som også veldig mange vil ha nå. Mm. De er jo veldig fine. Takk. Og så har de en kjempestor fordel. Ja. Og det er at du vet hvor du er når du våkner. Ja, ikke sant? Trenger du ikke lure på det? Ja, det var lurt.